Hej, hej! Vi har blivit film, verkar vi tuff? Kämpetuff! Ja, ut på tur, aldrig sur! Ja. Går det ändå bra? Ja, tack för det. Följer bilkörningen. Ja, där med just det. Sviker då. Det är på Facebook. Thank you.
Nu blir du stjärna. Är det här borta vi ska ta huset? Jag vet inte. Här är svaner. Fyra svaner. Det är ju älvbossar för det fyller på. Vagn. Ja, det är ordentligt vagn. Du får ju ändå säga det. Det är en kvar som bor. Jag trodde att det är helt jobb. Går det bra? Ja, då. Är det tungt? Nej, jag har så god cykel. Vilken är det cykel? Fin att det är så god. Ja, det är bra. Ja, ja. Så dere svanene på vannet der? Ja. Hang on to that. Vi lager film, vet du. Der kom sola frem.
neste gang, sant? Hvor det vært? Nei, jeg har aldri vært her. Det blir godt, sånn. Det laksetallet, hva det? Nei, jeg vet ikke. Det blir laksetallet. Laksetallet. Laks. Hvordan gjør han det? Det er fengsel her, så går det en Ja. Jeg skal få noe til å Hva sier han, Mr. Olsen? Nei, det blir noe sky å si. Blir du sliten av å se på dem? Ja, det grus. Helt antus. Ja. Jeg skal få noe til å ta bildet av dere og alle sammen. Hva ser jeg? Ja. Mamma, er på sko? Ja, men det ikke nei, det Jeg måtte jo slakke ihop her, det var jo 70, og så måtte jeg slakke den til 50. Jeg måtte jo bare... Hun lyser! Så er jeg smeglet meg i dag. Er det toalett her? Ja, det er fint. Ja, det var godt.